Kjære landsmøte, kjære Kjersti, tusen takk for en steikebra tale. Jeg er ordfører i Vikna kommune i nord i Trøndelag. Fra neste år så er vi sammenslått med Næresund kommune, og jeg satser da på å bli den nye, første nye ordføreren i Næresund. Næresund er en av de største fiskeri- og havbrukskommunene i landet, og kjære venner, vær med meg på denne. Tenk dere en nysteiket fiskkake fra Rørvik på gaffel, varm. Jeg kjenner for vatten i munnen. Fiskkake som er laget på Marie Pettersens oppskrift fra 1927. Hys, lyr, torsk, som er fisket i våres mangfoldige spiskammers på Namdalskysten. I førre vekka så fikk vi høre at råstofftilgangen til denne tradisjonsrike fiskkjøperen er på et kritisk lavt nivå. Årsaken til det er ikke at det ikke er fisk i havet. Det er så mye fisk utenfor landet nå, som de sier, at de nesten hopper opp i båten selv. Det er heller ikke at Høyre-regjeringen sin reduksjon av føringstilskuddet har stengt mulighetene for fiskmottaket ut i havgapet. Problemet, kjære venner, er at vi over lang tid har hatt en kystfiskeripolitikk i dette landet som alt for stor grad har vært styrt av markedskreftene og ikke hatt fokus på hvordan vi skal utnytte denne fantastiske ressursen til det beste for samfunnet i langt større grad enn i dag. Vi i Arbeiderpartiet må være garantisten for at fisken og havet også i fremtiden skal sørge for lys i husene langs hele kysten. Vi må sørge for en forvaltning som stimulerer til lokale arbeidsplasser, ikke bare i båten, men også til industrien på land. Det kan ikke være sånn at fremtidens generasjoner ikke skal få anledning til å spise fiskkake på gaffel. Kjære landsmøte, vi har vært i det partiet som gjennom historien har tatt de store grepene og sikret en god forvaltning av fiskeriressursene. Jonas, nå må vi i Arbeiderpartiet igjen brette opp armene og ta de store grepene som skal sikre forvaltningen av disse ressursene og i fremtiden. Det forventes av folket på kysten. Kjære landsmøte, Arbeiderpartiet må så raskt som mulig ansvarliggjøre regjeringen i forhold til regjeringens egne landsmøtevedtak, vedrørende NOU-en på grunnrenteskatt. Vi må si til dem at de umiddelbart starte arbeidet med å finne en løsning som er bedre og mer forutsigbar for kommunene og næringen enn de innretninger som Havbruksfondet har. Kjære landsmøte, landet vårt mangler et mannskap i regjering som inkluderer Distrikts-Norge. Nå må vi sørge for at Kommune-Norge fra høsten av har et mannskap, og ikke minst kapteiner fra Arbeiderpartiet. Lykke til i valgkampen.